Romvesenet supper I opera kommer til jorda og leter etter en musikkeliksir som ble stjålet av skurken Anti-Musikatirius. Supper I opera har et skattekart med gåter, og ved hjelp av Felionora og sammen med dere må hun løse dem for å få den magiske musikkeliksiren tilbake. Hei! Jeg heter Felionora Fredrikke Fiola Klang, og jeg bor her. Dette haringfela mi, og den har jeg arvet ut av min bestefar sin tippoldefar sin onkel. Og vet du, den magisk. I alle fall så sa bestefar det. Hvor kan eliksiren være? I gymsalen? I de gamle folkevisene? Eller i fantasien? Kom på konserten og bli med på letinga!